Ja, ok, så det vi skal gjøre nå er at vi skal gjøre to ting. Vi skal legge på en liten animasjon. Du legger ting i handlekurven, skal bare se en diskret animasjon som viser at handlekurven blir oppdatert. I tillegg så skal vi fikse litt på den menyen her. Jeg er ikke helt fornøyd med hvordan den blir når det skrumper inn her. Så jeg vet at legger den seg ned der. Og ja, synes ikke det var noe fint, så skal jeg lage den litt mer som en sånn toolbar oppå her på en måte. Så alt dette her er relativt fort gjort. Start med den animasjonen da. Den knappen her som skal animeres. Og det jeg gjør da, at jeg ser at det er handlekurven min, setter jeg på en ID på den. Button handlekurv. Så lagrer jeg. Og så tenker jeg at når jeg handler en vare her, når det har skjedd, så tar jeg også og lager en liten animasjon da. Så jeg skriver først må jeg lage en, dette her har jeg gjort, jeg juksa, men jeg gjør det på nytt. Let button handlekurv er da lik den button handlekurv. Var det ikke det jeg kalte den? Oi, pass på her. Stor H. Stor H. Så da bruker jeg animate button handlekurv dot animate, og det består da av et array og et objekt. Et array med de tre, eller to, eller fire, eller så mange man vil, tilstandene knappen skal være i da, i løpet av animasjonen. Så jeg pleier å stå midt i den, trykke enter, så gjør jeg det samme med det objektet. I objektet kan det godt bare stå duration, hvor lenge den skal vare. 300 er da for eksempel 300 millisekunder. Så jeg setter på den sånn. Og her setter jeg egentlig et sånt objekt for hver tilstand jeg skal gå gjennom i animasjonen. Så jeg skriver transform. Kan jeg starte med scale 1. Det er sånn den starter. Det er akkurat like stor som den er i utgangspunktet. Men så har jeg lyst til å øke den til 1,3. Den blir litt større. Og et komma mellom. Sånn. Og så tilbake bare til. Den siste skal ikke ha komma, så går jeg tilbake til 1. Veldig kjedelig animasjon, men den skal liksom bare blinke så vidt da. Så det er det gjort da. Så når jeg handler en vare nå, så ser jeg at da vil den handlekurven her, den vil da være en sånn liten visuell påminning om at nå har det havnet noe i handlekurven. Så skal man i prinsippet egentlig kunne trykke på den handlekurven etter hvert, og så vise innholdet. Men det kommer eventuelt senere. Så den toolbaren min, la oss si at vi bruker samme triks som vi gjorde her da. Se om vi kan bruke den griden til å styre også innholdet i nav da, som er disse knappene her. Så skriver her, kunne kanskje kommet over main, så det innholdet er der først. Så skriver header, inn der så ligger det nav, ja, og det er den jeg har lyst til å styre nå. Det er jo, kunne skrevet bare nav igjen, men det kan godt hende at man har flere steder hvor man har noen slags form for navigasjon eller knapper og sånn, og da er det greit å si at dette er navigasjonen som ligger inne i header. Så skriver jeg display grid, og så bruker jeg den grid template columns, og så skriver jeg at de kan godt være like lange. Hvor mange knapper har jeg inne da? Det er ganske mange. 1, 2, 3, det er 5 knapper da. Så jeg kan også skrive, dette er litt enklere, jeg kan skrive repeat 5 ganger og 1 fraction. Så da vil den gjøre om den til 5 sånne kolonner, også den navigasjonen. Da blir det mer en sånn toolbar, som man kan si da. Eneste som er litt problemet nå er at når den blir liten, så blir den rett og slett for liten. Altså, jeg kunne tenkt seg at det hadde litt mer tekst her, så går det jo nesten greit da, men jeg lurer på at et eller annet sted her, så har jeg lyst til å switche den om til mobilmeny.
kanskje her sjekke da, inspisere og så se hvor langt ned er jeg nå. Hvis det er en liten skjerm, så kan vi gjøre det på ca. 560 piksler. Ser ut som det er et sånt greit sted å gjøre det på. Så hva gjør jeg da? Jo, jeg skriver media enda en. Max width 560 piksler. Og da skal det gjelde nav. Nei, header. Og der ligger det nav-elementet. Og jeg kan nå egentlig bare gjøre om, skrive grid, samme som jeg visste, grid template columns. One fraction, da får vi en i hver. Så det som skjer da, det blir sånn da. Kanskje litt mye sånn luft her. Så, og det er egentlig det som gjør den luften, det er at knappene til Foundation har en liten sånn marg under seg da. Så den kan vi fjerne. Jeg kan si nå header inn i nav, ligger det da det vi satt class button på disse knappene. Så det er en button med class button da. Kan vi gå på å skrive dot button, og så skriver vi margin bottom. Så hvis det skal ha litt en pixels glippe, så setter jeg en pixel da. Jeg skulle satt 0, da ligger det helt inntil hverandre. Så ser jeg at da blir det sånn da. Så det blir ganske fint. Og da kan man trenger man ikke tenke på da. Kunne stått her, vis alle bukser og vis alle skjorter. Man kunne vært litt mer beskrivende i tekstene for så vidt, uten at det vil gå gærent da. Så går det over til den vanlige menyen her, ser vi. Og alt fungerer jo selvfølgelig. Du switcher samme greiene her, og du kan legge hånden i kurven. Den animeres nå, det ser litt annerledes ut, men det er samme effektene som hånden i kurven. Ja, så hvis dette skulle vært en ordentlig netthandel, så måtte jeg selvfølgelig også gjort ganske mye mer, men jeg synes dette var en veldig greit eksempel på hvordan man kan bruke sine egne data, lage noe, finne noen bilder, lage noe fint, og som også er meget funksjonelt da, på en enkel side, som involverer databaser. Man får litt kjennskap til hvordan man bygger opp en JSON-fil. Og så gjerne da, selvfølgelig hvordan man bruker Firebase da, til å lage hele dette, denne nettsiden. Så da tror jeg at jeg runder av her. Takk.